Hvorfor danser du? Jeg danser fordi altså, det er en måte å kunne uttrykke meg på. Det å vise følelser og få ut alt av ja, følelser og både glede, tristhet og alt det. Jeg danser også fordi at det er gøy, først og fremst. Det er så utrolig godt å kunne bruke energien som du har langt inni deg, og du bare kan få det ut ved å danse, og det å kunne vise andre mennesker hva du har inni deg. Og dans betyr veldig mye, fordi det er liksom så følsomt alt sammen, enten om det er hiphop eller om det er ballett. Alt uttrykkes via dans på en måte. Så danse har jeg gjort siden jeg var liten, og det er jo en grunn til at jeg danser. Folk sier at nei, jeg kan ikke å danse, men det er helt feil. Alle mennesker kan å danse. Det å bruke sin egen kropp og bare føle med musikken og ja, rett og slett bare bruke sin egen kropp og bare få gleden av å danse. Og man trenger ikke å være verdensmester, og man trenger ikke å ha den gode og store utdanningen for å være en dyktig danser. Du kan danse på fritida, det betyr like mye det som om du skulle ha hatt en utdanning i dans. Når jeg danser, så føler jeg meg levende, og jeg føler meg glad, og jeg føler jeg får vist andre mennesker hva jeg virkelig kan, og ja, rett og slett bruke min energi på å danse, for det synes jeg er veldig viktig, å gi energi og ha en god utstråling på scenen. For når du står på en scene, og du kan uttrykke deg der, så er du på en måte utadvendt i det du driver med. Du kan være veldig genert når du står rett ved en person og snakker til personen. Men når du danser, så blir det som om du på en måte ikke bryr deg om det. Du blir ikke genert lenger. Så det er en veldig fin ting. Når man danser, er man til stede. Når man danser, får man vise følelser. Når man danser, føler man seg levende. Når man danser, er jeg meg selv.